En koffert. Et. Åpne døren. Åpne døren. Åpne vinduet. Briller. En ordbok. Du er en av oss. Du. En av oss. Av. Hvor er brillene? Hvor, brillene? Hvor er kamera? Hvor, kamera? Har du koffert? Har, koffertene? Det står ikke, det står ikke, ordboken. Ordboken. Åpne kofferten. Åpne kofferten. Bil. Av. Ryggsekk, ryggsekk. Sol, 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 sol. Ryggsekk, ryggsekk, ryggsekk. Hvem? Har. Lærer. Briller. Hvor? Kan. Jeg. Kjøpe. En. Norsk ordbok. Jenta. Har lilla briller.